Next, 3 left. Hallo, og hjertelig velkommen til en ny episode på denne kanalen. I dag så skal jeg spille Counter-Strike GO, og jeg skal spille med en venn fra Bodø. Så dette kan bli artig. Så, da begynner vi. Vi får satse på at jeg blir klar dette. Dere heier på meg, ikke sant? Dere blir ikke å høre sammen når de sier han har noe feil med mikken. Sånn gjør man det. Let's go, my brothers. Det er en ende, så det er bare å følge med oss her. Nei. We will defeat the mercenaries. Jeg kan ikke nå på grunn av at jeg spiller allerede nå. Jeg har det sikkert. Skal vi se. Så det er 1 versus 1. Selvfølgelig. Det er for en nice... Det er en nice kniv, by the way. Marcus, du hadde en nice kniv, hvis du blir å se på dette. Ups, jeg glemte rifler. Da, ta det. En galil. Faen, jeg er så blakk nå. Jeg sug. Be safe. Let's go, my friends. Vi går den andre vei. Det er 4-1 til han. Jeg sitter sikkert og spiller det her
ganske ofte, regner jeg vel med. Skal vi se. Hørte noe? Nei, jeg kan ikke nå, Mr. Spy. Nei, jeg så han. Nei. Jeg suger, rett og slett. Skal vi se. Vi sier opp til 10, men jeg vet om vi vinner uansett. Let's go! Saks henter han. Faen, hva det smeller på noe. Marcus, du er flink. Nå må jeg klare dette. Jeg må minst ha to kills. Minst. Hvor er henne? Skal vi se. Haha.
We will drag them from our lands. Så, Mr. Spy, som du kaller deg på Steam, vi kan sikkert spille i morgen eller noe sånt der. Haha. Get wrecked. Skal vi se. Han vant, så tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Husk å like og subscribe, så snakkes vi i morgen. Ha det bra.